Gode borgare, gode føringar. Jóladegene just faren at vi går samvære gledebåskapen, honalien løten og kvult. En einafer har man heppnast at halda jól etter gamlare sivenje vi gasa trønne i Havnadal. At familjen saunast stase halsidena. Jólaftan vidjar jeg som borgarsjåre til honaløter av stånden vi okkar eldre og sjuke som sivenjer. Så var vi deisene setna parten i jólaftan i kyrkjegæren og tendra ljós for okkar farne. Og familjen settest vi jólabor. Sluga løter leita tankene alltid til terra som ikkje hava det så godt. At de sjuk, hava mist eller av ærar i årsøk, ikkje mekna at hega lot i gleien i sadene. Og i honan eier vi ikkje gløyma at hoks om teg, hver vi kanskje kunne gjøre okkur smavis fyr. Leivan var nekka vera så størpart at det kan litta birar av sorg eller sakne av nøkron, men sjálv det som tidsis helt lydesvært kan være nå mykje til å gjøre styrke eller halde av. Eit år er træt i runde, og i kommunen ble det et godt år. Her okken hever heppnast at halda fast og refesta trunnaen til familien og til einstaka borgar. Høvestier kommunen er futjarlige velfyr. Vi tar orske til å menna og utbytja fjellbrøtt og tjenestene i kommunen. Nå er nødgjørnen, ivetager vi tjenestene til aldrande borgaren i kommunen. Ja, vi tar gjort alt som stender i okra makt, for jeg trykker at tjenestestøy vil einskott og betre etter ivetøkene. Vi bedre allsamt vinnelige karmanar. Vi setter nevnt fokus av vinnelige kommande år. Samstundes som vi utbytja vedkjerve mitt anna Brikmos Handa, fjervet under at bytja musikkskolan, Vesterskolan, som bæger vil partar av store lestaromkvarven i Marsnagil. Nødjum dærstående vil bygd til reisen i Kotlafire, og midtbøyerstående Birkelund vil i løtene høvesomvalder. Mentanen og i høvestanen vil allsamt ment og tilbøyende i fjølkast. Mentanen skapar trivna, rujkar okkom gjeranstein, gjever okkom avbjørngar og styrkir samleika. Tonleikastegi, Rasaruje, er just tidsi nusle til størskak bei for okkara donalige tonleikaren og okkara mongo og ahøyraren og midtbøyen sjálva. Flere avtøk er framt og andre er avvis. Og vi tverra nu underreisende å skapa særlig tiltøk for de 14 til 18 år gamle. Og idrotteren for reisende bedre omstøver, utbyggingen av Torsfødle heldur fram, og idrotterhøll vil bygd, sammen vi idrottervadlen. Det er så nevnte åkjøpes tennasene vil framvis samhalsfastar. Badna fra drotteren er den hakste i landen, og skattaprosentet er middelen til lagst. Flere nødjar utstillingar atlerne er i gongt, og vi feknast at vi atter har falkavøkstur i kommunen. Vi er ut ved 300 flere nå mot i Oslo enn vi var ved årsbyrja. Vi får gjøre alt for at okkara nødjeborgare får trivast, og at vi kunne gjøres enn flere kommande år. Omframt at tidsja sjåde gang til mange tjenestene i kommunene, var det ved ødlund nødjeborgaren en velkomstpakka til tess at de skulle kjenne seg enn mer velkommen. Vi bytja ut av flere økjum. Det kostar. Nekrar av uilun er sera stora, men vi tar ikke åra fire og lenk tog jeg futja det meste vi inntøk. Vi færa bjartsikt inn i nødjat året. Ja, vi er storun og mennande i Atlandet for høvestega kommunen og Torsan. Trunavren for ødel er framvis okkar ealmal. Vi har sånn åren for at innskja har en signung kommande året, og innskja til ødlun samlun. Ei godt nødjar. Takk for det.